kamin over Svinesund med trøyler nesten tom. Og han kjenner at den skulle hatten blund. Siste stoppen var i Hamburg mens de lasta om. Og en kaffekopp da han kryssa Øresund. Han tar sjansen på at UP har avspasert i kveld. Han må opp til Bodø før det for seg. Gjennom Østfold bruken gasspedal, som er det liv det gjelder. Det han kjører mot en nå som ikke kan vente. Han kjører E6, den strakaste veien. Kanskje ligger det noen i armen hennes nå. E6, han må ikke bli for sen. Kanskje kjenner noen varmen hennes nå. Og ei langstrekt langs med Mjøsa gi en kollega et signal. Så han slakker av når'n veit hvor radaren står. Gjennom Drivdalen er det veiarbeid, så veien er litt for smal. Han er nesten ut i elva, men det går. Sett en som skal til skibotten som en misær. Det er trivelig å prate litt, men til Bodø må. Sjøl om Jesus kjem og dumme dag er nær. Han kjører Saltfjellet, men den legger seg for en stund. Så de slipper å kjøre kolonne gjennom snø. Kanskje var det emissæren som fikk ei hjelpandes hånd. Når de kjem til Fauske vinker de adjø. Siste biten ikke ekstra gass. Og nå merker natten plutselig er pigg. At med sentralsykehus finner han parkeringsplass. Og går mot fødestua der han vet hun ligger. Han kjører